Vi skal mot Vennefoss. Ja. Så du skal nedover mot høyre. Storfe får bare 55 kroner per og kylling sliders for 39. Oppskriften finner du på butikken, og video med grillkongen. Det mini-hamburger. Ja, ja. Det altså det mindre enn de minste. Spar på grillkosten, spar penger. Fotball drømmer. Drømmer om serien på kallen. Ned mot høyre her. Eller handler drømmen om deg? Bare fortsette. Å være best. Kapo ikke til kapi. Bare fortsette. Hva sa du? Nei, det sto forskjellsvei på den tjukke. Ja, det var forskjellsvei, men jeg ble litt sånn her. Det som føles bra. Om innelag har blå og røde drakter, det ikke så viktig. Bare de har den samme fargen på drakten som deg. Jeg stoler ikke på den heller. Andre villiter, det har jeg vært med det før. Sponsor av tippeligaen. Noen som ikke overholder det de skal og bare kjører. Vær så god. Ja, da det hos Max på Sebo, og her det mange ville Max på kupp. Her det ja, det jo alle her. To grefter treffer part med. Det bare en. Ser det dobbelt? Nei, det noe sånn. Det bare litt sånn blurry. Ja, nå har vi byggefeltet til hele landet. Det var en som ble kjørt på Bjørkland. Se, her er vi her nede, og så er det så grønt. I forhold til det var oppe i Hemsedal. Ja, oppe på fjellet, så i forhold til det. Men det var en del høydemeter. Til venstre her i kusset her nede. 23 grader så farlig. Jeg irriterer meg for forferdelig over i Bærum, alle disse rundkjøringene jeg skulle kjøre. Jeg var så irriterende. Jeg trodde det var støy som var irriterende. Kjøp noe med noen cabriolet. Ja. Her er Bærum-Sverige-trafikkskole. Så var det noen cabriolet, eller? Ja, det var skikkelig blære. Da følte jeg meg ganske. Der var det ikke veldig idyllisk. Nei, da var det kyrkje. Er den genuin? Så går det bare ikke. Ja, det er jo ikke den ekte.